Det må jeg si var veldig gjevt og en stor overraskelse. Og som du sier, en ganske tung pris. Og nei, jeg vet ikke, jeg er veldig stolt og veldig fornøyd med det. Og så slo jeg et slag for rappteksten også her, føler jeg, og ta hjem denne. Så. Jeg vet ikke, veldig, veldig positiv overraskelse, må jeg si. Skrev låta veldig fort, egentlig. Det var en sånn dag vi hadde vært ute oppe i nord med slektingene, så var det en sånn dag hvor det liksom bare var, det var ikke noe vits å dra hjem når vi først kom til Oslo, så vi tok heller en sånn en nattsession i studio, da. Og så, men teksten kom egentlig til meg ganske fort, for det er ganske sånn enkel oppbygning i forhold til mye andre ting jeg pleier å gjøre, så det gikk radig. Så vi har skrevet og spilt inn på 2 timer. Ja, for reaksjoner har det blitt. Ja. Det har vært så mange tilbakemeldinger at det er helt utrolig. Fra, liksom, fra polisen til politikerne, til unge til gamle lærere, psykologer. Hele rekka, da. Og det er dødskult. Og jeg har også fått veldig mye sånn skryt av folk, sånn at det er bra du snakker om denne tingen, for det gjør det lettere for andre folk å snakke om og ha det litt vanskelig og sånn, og det er jo veldig hyggelig. Og så har jeg også fått veldig mange nye venner som ønsker å dele sine dårlige historier, eller vonde historier med meg, da. Som er en fin ting, men jeg får høre mye triste greier også, som grunnlag av den her. Jeg tror jeg er ganske spontan, at jeg prøver ikke å tenke for mange ganger på hva som kommer ned på arket, eller bare, for heller, som jeg pleier å si, for heller bli flau i ettertid. Så jeg prøver å holde minst mulig tid mellom hjernen og arket, da. Og så prøver jeg liksom, prøver å spille inn så fort og på så lite tagninger jeg kan, da, for jeg vil gjerne beholde den spontaniteten, om du vil, da. Men det er jo ikke sikkert det. Det funker i praksis, men det er sånn jeg prøver å gjøre det. Jeg vet ikke, jeg skriver tekster på norsk. Når vi begynte med det greiene her, og rappegreiene, så hadde jeg jo tekster på engelsk, og jeg kan jo engelsk. Men jeg synes det var et... Det var ikke, jeg synes ikke det var kult nok, det som var på norsk. Det var åpenbart at det gikk an å gjøre. Vi hadde tungtvann og sånn på den tiden her, og som jeg synes var dritbra. Men så alle de andre folka ikke får nevne navn og sånn, jeg synes at det ikke var noe bra, da. Så her er det muligheter for å gjøre mye kulere ting, da. Så det er egentlig litt sånn, da. Ung og klar for krig. Jeg liker jo Joakim Nilsen Jokke-tekster, da. Og det er et eller annet med bare den ærligheten og sårbarheten og sånne ting. Alt det første jeg kommer på, det er flere inspirasjonskilder om, men jeg må vel nesten putte Jokke der oppe. Uten at, for han kompliserer det ikke til. Tekstene der er liksom veldig rett frem, og alle kan relatere på et vis, da, selv om mye av det som blir snakket om er helt ute av det. Men nei, jeg vet ikke, den ærligheten og nerva. Jeg tenker at det er aller mest fortjent noen gang, egentlig. Han Pål har skrivet en sang som jeg kjenner ikke til så mange som har, låter som har pløyd så djupt i landet i senere tid. Så det er på en måte opplagt at han må få mye ære for den. Og så synes jeg jo at jeg synes han er utrolig flink, veldig produktiv, helt rå. Jeg kjenner nesten ingen som skriver, produserer slik som... Du hørte selv hvordan han skrev den sangen. Og spilte den inn. Så synes jeg det er veldig sløy å høre på. Det er veldig kult. Han er akkurat som en... Hvis jeg kjører oppover en riksveg, og så har jeg en fyr i akebrett 100 meter bak bilen, som bare sveier sånn fra... Sier til brøytekant, fra brøytekant til brøytekant. Der rappet Onkel P, men han... Og så kjenner de møtene biler, men det går alltid bra, sånn akkurat.
sånt bilde for deg når jeg hører på Pål. Synes det akkurat som Pål sier, jeg synes det superstas. Og ja, anerkjennelse gir litt selvtillit og mot. Tenker at den på sporet. Og Pål jo til de grader på sporet. Alle fucking anklager, alt jeg kan om nekte. Styggen på ryggen og sørger for at jeg blir brekt ned. Marerittene mine så ekte og så ekle. Starter alle dager i et bade.